En gang for lenge, lenge siden, på et øde sted i de kalde uveisomme traktene som menneskene lenge etterpå skulle kalle Trøndelag, bodde et lite nissefolk. De levde i fred og fordragelighet og sang og spilte og arbeidet i hulene sine under jorda. Helt til det onde, onde mørkets folk nå såne, en ond, ond dag holdt sitt inntog i nissenes land. Nissefolket ble drevet bort av de onde nå såne. Til alt hell fikk de med seg den store kloke boken, for hvis den falt i nå sånes hender, ville menneskene være fortapt. Alle nissehulene ble ødelagt, bortsett fra en eneste hule som nå såne aldri fant. I nærheten av denne hulen ble det siden bygget en liten bondegård. Der bor potetbonden Olaf Sand, hans kone Gjertrud og hunden Kvikk. Det er en mørk og stormfull aften. Olaf, kan du huske på hvor vi satt denne store kassen med julpynt igjen? Vi skal jo ordne opp til jul snart. Nå, skal vi nok... Ja, men det var bare jul en gang i året. Ja, det er bare vekkert. Langt av sted ved verdens ende ligger nissen gammel nok for døden. Spilledåsen som spiller hans livsmelodi holder på å stanse. Den eneste nøkkelen som kan trekke den opp, måtte han legge igjen i hulen en gang for lenge, lenge siden, da nissene ble fordrevet av det onde, onde mørkets folk nå såne. Gammel nok sender bud etter de tre nissene Fritz, Hansi og Günther. Han ber dem om å dra tilbake til den gamle hulen i Trøndelag for å få tak i nøkkelen, og han gir dem et kart som viser hvor hulen ligger, og han gir dem nøkkelen til inngangen. Til hjelp på reisen gir han dem også den store kloke boken, som kan gi svar på nesten alt. Han forklarer dem at den for alt i verden ikke må falle i hendene på de onde og såne som fremdeles bor i det gamle landet. De er spesielt farlige, fordi de med tiden har tatt menneskeskikkelse. Det er likevel én ting som kan få dem til å gå tilbake til sin gamle skikkelse, men alt dette står forklart i den store kloke boken. Gammel nok ber dem skynde seg, for kreftene hans holder på å ebbe ut.